Sånn, nå skyver jeg. Jeg vet da, skyver. Sånn, ta på kompetitiv. Så lei for det. Oi, fader. Wow, god da. God da. Det var kjapt, 20 sekunder. Det var kjapt, ass. Ja, 20 sekunder. Aldri hatt 20 sekunder, vet du. Åh! To folk til. En til. Ok, har dere hørt at jeg... Det er sånn... Åh, fy faen. Hva da? Det er en som må være ready. Så må det være en person som ikke er ready. God da. Åh! Æsj! Herregud. En til igjen. Kødder du? Åh, faen! Oi. Åh, meg! Helvete! Åh, det var deg. Ja, men jeg hadde godtatt den som at jeg godtatt på nytt, og jeg bare... Åh! Liksom, jeg så noe... Ekkelt. Åh, det er Mirage. Hva går vi? 10 eller 7? Eller vil du velge? Bare bort, Jeg Ok, Counter-Terrorist er egentlig ikke det beste. Eller jo, Counter-Terrorist er det beste starten. Dette mappet her kan jeg veldig godt, så dritt dere. Vi er på lag igjen. Jeg snakket ikke til dere. Bare se på milestormen min, så ser du det jeg snakket om. Den er litt dum. Bare ekkelt. Nei, jeg legger ikke på milestormen, da kommer folk til å copycatten. Jeg fjerner dem. Er folk AFK eller sånn? Check in. Akkurat sier AFK, så skyder han meg rett i hodet. Det er sånn typ. Åh! Det er fake, ikke sant? Så du den? Ja. Det er ekte. Det var en fyr som hoppet av et tog. Flashbang. Jeg snakket med noen andre. Det Wow! var det du snakket om med Elias i går. Elias, hva mener du? Jeg håper den her. Smoke. Ja, det var en fyr som hoppet, som var på... Jeg trodde det var en bil, da. Men så var det det her, så... Kan du sende meg da? Ja, jeg vil bare... Ja. Han la den på meg, sorry. Men jeg måtte fjerne for folk kom til å copycatte meg. Det var en fyr som sendte den til meg. Shit. Men det som er bra nå er egentlig bare for dere som ikke vet det mappet her. Løperperspektiven sin lærer om mappet. Vi venter på spillere, så det. Jeg vet det er fra... Nei, de mangler en. Cheat squad. Jeg drepte han. Hashtag cheat squad, bitch. Kanskje litt. Ok. Han her. Æsj. Hacker. Det er han som heter Skutta. Hacker han? Cheat squad. Det er vi som heter cheat squad som hacker. Jeg er først til å se meg. Jakob. Jeg visste det for at du er lilla. Du har vært lilla alle gangene, Jakob. Jeg vet ikke. Det er umulig å sikte når du skyter meg. Skal jeg si hvordan det er? Det er sånn her. Prøv å gå. Bare gå. Var det jeg som fortere? Det er PewDiePie. Det er PewDiePie. Hello. Hello. Hello, PewDiePie. I have huge penis. Kim, hvor er PewDiePie? Terrorist. Åja, bitch, la I go B. ja. Gear up. We're going in.
mener du Bare kanskje bra. lasagne? Ja, den er bra. Can someone go with er me? pupa, så er vi i videoen hans. It's B maybe. Han kom til sånn der, oh, who the fuck is this, dude, ikke sant? Så ser han på profilbildet mitt. Ja. It's B, it's B. Ok, let's go Shankala. B. Rosh. Russian. Den har du, Jakob. Han har du. Der kommer jeg. Skuta. Oh, Jesus! Ah, De må løpe. Løp. Ja, jeg får ikke råd til det i år. Matt Someone go on B. Fuck. Go. Give me. Lucas, give me it back. Hva ga han der til meg? Liksom, jeg trykket på liksom... Look at Jimmy back! Vær på B. A. It's A. Hey, shut the fuck up! It's A! Lasagne. planter av. Oh my god! Ah. Jeg vil se øyeblikket. Which lasagne har fått Jeg muta han, jeg orker han ikke. Skal vi komme? Jeg bare... Begge to bare. Ok, vi må bare... Ok, Move it. jeg og Kim og ja. Bare gjem dere. Det kommer til å komme folk opp der, ser du der? Ved den stigen, der hvor Kim er, der kommer det til å gå folk. Og så kommer folk. Bare gjem deg. Nei, de går B nå. Nå går de B. Nei. Ikke? Var ikke som det Throwing slutt? flashbang. Han suger da. Å, det er alle er der. Det går B. A, everybody said A. Bare skyt. Brød, laget vårt suger! Eller så er det de andre som er veldig gode. Fett. Nei, det var ikke det. Han løp som seriøst bare rett i en felt. Eller... Han, hva snakker jeg? Vi bare holder posisjon. Ok. Ja. Vi sjekker om det går av. Kommer det ikke inn sånn 7 skudd, så er det ikke bra. Dere er... B. Vi. Er du sikker på det? Vil jeg se en taktisk ting? Throwing flashbang. Det går ikke an. Det er lasagne. Samme er det. Jeg drepte han nesten. Hallo. De har AK og sånn da, så de har advantage. Hvor er bak oss? Han har tatt bitch. Herregud! Jeg tror... Han holdt på å kløtsje dette. Han med der sixpack-greia, han er... Hva er Han med det? den der mannen med en gun på Ja, det. ja. Ja, han? Han er god. Ja, det er Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger. Vi går B, de kommer til å gå B. De gjør det andre hver gang. Flashbang. Ja, hvem flasher? Ja, de går B. De går B. Throwing flashbang. Throwing a grenade. B. Ja, det er B.
Kim så den. Ja, jeg så Kom den. her, Kim. Jeg gikk an. Nei! Oh my god. Kim? Flickshot han, er du klar? Jeg sikta. Jeg sikta på han som tok fram bomben. Da ble det byttelag. Jakob Det er 10 runder til. Nå, men jeg vil bytte til de, liksom på lag med de andre. Skal du ditche meg, eller? Nei, jeg vil ditche de andre på laget vårt, fordi vi har Come on, sier come on, ræva. chop, chop. Jeg vet. Vi går av, ok? Ja, nei. Jeg bare åpner til den her. Jeg skal campe her. Wow! Han ene har cheese, han seriøst, han sto helt stille og bare ventet Deploying på det. flashbang. Au! Oh my god! Det her er bare shit. Det er veldig kjedelig. Det er fordi han cheats squad, han har cheats. Nå? Jeg sjekket det, se her. Kim, nei, Jakob, bare følg meg. Kim og Jakob, eller vi spør. Se her. Hold på da. Let's move out. Åja, Jakob. Bare se her. Jakob, hold inn. Bare kom her. Hold inne da. Smoke. Hold inne, Tam. Se på levelet. Å, ja, ja. Jeg drepte to, jeg drepte to. Flashbang. Du drepte de to beste. Åh, jeg ble flashet til. Grenade out. Hvordan kan du drepe meg? Han flashet meg. Hva har jeg gjort han? Æsj. Skutt da han drepte meg. Jeg kommer ikke til å live selv om jeg... Du burde ikke live. Drepte 3. Ok, nå må jeg bare få den andre fyr til å... Pitcha sanga i. Det er han med cheats og en annen. Nei, jeg drepte cheats. Nei. Han Det med er cheats. shit. Wow. Det er shit. Report han. Ja, skal vi reporte han? Ja. Ja, han heter det bare cheats. Han heter Cheese Squads, det er en nettside. Aim-hacking. Og wallhacking. Han har det. Vet du hva, jeg reporter han for absolutt. Gear up. We aren't going in a winning Jeg sjekket block han. here. Gå B. Han synes det. Bil. De har begynt å gå B, vet du, se. Ja. Teamet gikk i veien. For meg er det litt rart at det er rank. Jesus. Åh, wow. Alle må... Skjevnik, ser du han skjevnik? Det er det som sier. Han er griefer. Han har gått ned. Med vilje. Report cheats. Han har gått ned i Han er veien. rank 109. Hvem da? Skjevik. Han har gjort det med vilje. Åh nei, jeg skulle slutte. Ok, Jakob blir med meg. Du ser meg? Ok, ja. Jeg ser det. Let's move out. Så kan du se her. Der kommer de. Han kommer ut der, eller der. Flashbang. To sånne. Åh, Åh, brød! Jakob! Åh, Må ikke jeg hjelpe kommer. meg. Kim! Sorry. Vi går av. Ok, vi er Nick. Ja, han har gått ned i level. Vi fighter bare mot... Jeg fikk ikke et treff. Vi fighter bare mot folk som er høy level. Jeg vet, de har liksom... De er egentlig dritgode. Så de bare gått sånn der... Jævlig.
Og så går de jævlig klar. Bare silenceren. Føler du det? Det jeg gjør. Er den bedre eller dårligere? Det er ikke helt likt. Bare at det er dårlig egentlig, for at det er liksom, den lager lyd. Jeg skjøt på Oh my god, det er kjedelig, altså. Du har ikke liv. Nei, jeg skal bli liv. Jeg vil liksom ikke bli liv. Vent da. Hvis vi taper 16 runder, altså 5 runder til, og så 1 til, eller hvis vi taper 6 runder på rad nå, så er den ferdig. Ja, da bare gjør vi det. Wow. Du kommer det. Da, er det ikke? Hvor mye var det? Jeg skjønner. Jeg kan liksom få frem. Jeg vet. Han var! Bitch. Jeg vil skippe. Jeg tror han der reporteren til. Ta skuta. Ja, det er akkurat sånn jeg skal reporte. Jeg kjøper Scar 20 for at jeg er retard. Og skinner Han har aim-hacking. Ja, men så faktisk han der... Se hva jeg kjøpte. Pass på bakken. Wow, det skal. Han har aim-hacking og... Vi er 3 stykker. Dreper en til, så blir jeg kastet ut. Det er hyggelig. Det er bitch, altså. Jeg tok en. Blir du kastet ut, eller blir du liksom... Da, jeg ble bare utestengt. Ja. Liksom med koda. Her da. Skal vi bare la dem vinne? Men det er litt dritt nå, skal vi. Han kan så drepe meg nå, så jeg gir ikke kjøpe noe. Vil vi beskytte deg? Nei, ikke beskytte meg. Bare la. La han drepe. What on? For det? Vi går foran han, og så noen ganger skyter han oss. Nei, når han piker så går vi bak. Og hva er så Throwing kjekt? smoke. Se her, når han piker nå. Se da. Vi lærer han måtte stå der hele tiden. Lag et skjold. Hvorfor drepte han der? Grenade. Han drepte seg selv. Hvem er det som er foran her? Nei, han der er. Jeg vet. Hvem var det med drept av? Oi, Sara. Ok, det er ikke sånn aim-hacking. Han skyter i en vegg. Ja, men han skjøt meg, faktisk. Jeg skjønner ikke hvordan, men han skjøt meg igjen. Han vet hvor vi er da. Ja, men når han kan skyte deg gjennom smoke, og treffe alle, Come on, jump. da har Wow. man aim-hacking. Da har man aim-hacking. Decoy. Han flashbanger oss. Need some Å, la meg! Hva faen? flashbang. Jeg kan ikke crouche lenger! Deploying decoy. Der, damn! Jeg vet to! Ja, ass! Selv om jeg har gjort det, så skal jeg... Bare reporte mange ganger. Jeg skal vet om jeg skal kjøpe mange rare ting. Jeg kan komme til å reporte en del. Dør vi 2 runder til, så... These fellas are gonna Wow. regret waking up this morning. Bullet clear. Skal jeg tenke han i hodet? Nei. Jeg har lyst til å Han tenke hadde han. dritt. Skyt meg da. Hæ? Deploying flashbang. Han flashbanger oss. Han gjør det med Hvor vilje. er han? Hvor er han? Deploying flashbang. Han kjøper flere hele tiden. Det er det eneste han skal gjøre.
Nei, jeg bryr meg ikke. Det er kjøpt. Oh, wow. Because you are a dog. Nice kick by the way. Oh! Oh my god! Vi kan Ja, dra. den er litt god da. Den er litt god. Bare nå går han ordentlig nok. Oh my god! You're... Det er så... Han er faktisk Han er god. god. Han traff 2 snipes. Så du pistol-killen som var... Fyren hadde 20 liv. Lagbytte! Åh! Hvis vi taper den her, så vinner de andre, så vi trenger bare tape. Lagbytte. Jeg kjøper revolver. Jeg òg. Kjøper revolver. Revolver. We will defeat the mercenaries. Hva er revolver? Hvilken er det? Du må være quick. Ja. Du må være quick. Der, da. Den er bra. Hva Men drepte de den seg? er... Jeg kan Throwing a flashback. Oh! Å, jeg har C4. Drepte deg selv. Jakob. Der. Og jeg er litt sånn drept. Lukas bare går rundt. Hva er dere på push to talk? K. Åh, K. Ja, alt det. Det er bra. Han kløtsjer ikke. Akkurat Han nå har er- ikke bombet. Jakob, Ja. du vet hva heter det? Reactive. Den der... Du trykker og så lyser den. Jeg bare har på den. Jeg bare har på den. Jeg kan slå den på. Sånn, og Lukas her. har en, men ja, der da. Endelig. Bare vent til du får poeng det, så limer vi. Men bare sånn, jeg har lyst på den. Sånn, bare liv. Bare liv. Nå vet jeg dere. Jeg har blitt det. Kim, har du skin? På Nova-sjokken. Det er rødt skin da. Hvilken gun? Nei. Det er revolver. Den er litt dårlig noen ganger da. Revolver er dårlig hver gang. Noen ganger får du clean shot med den. Det kommer for meg. Jeg tar bare dødskamp, for jeg orker ikke noe Let's roll. sånn dritt. Nei, det vil ikke jeg. Det tar så lang tid. Ja, og så Ja. 90% av gangene så kommer vi med sånne dårlige folk. Det fungerer bare når vi er 4. Jeg vet, da fungerer det faktisk. For at da er det bare én type mennesker. Terrorist. Ok. Nei, antiterrorister, hva snakker du om? Antiterrorister. Ok, repetere. Ja. Å, hva skjedde? CS frøs. Å, du gikk sikkert ut av det. Bare vent. Ja da, veldig mange. Jeg bare spawner, så blir jeg skutt. Egentlig så er det... Brrr! Jeg er ikke så vidt å spawne. Ikke igjen. Det er bra. Endelig spawner. Jeg spawner noen ganger, så dør jeg bare med en gang. Nei, men det har skjedd sånn 3 ganger på raden. Hvor lenge må jeg vente? Jeg vet ikke, bare lukt å gå inn igjen, så kan du bare joine. Vi er ikke fullt. Vent på at det ikke går. Han tar på en rett hode. Vi er ikke fullt. Det går ikke an å lukte. Ah, der.
Du må bare vente. Bare hold i dødt alt tab, ikke sant? Ja. Gjør det, og så går du på sysk, og så bare venter du litt. Nei. Du må vente. Very nice. Sånn, det er liksom ikke chill-venting. Det er penger. Nice shot, my friend. Der er det. Wow, det er det jeg ikke liker med det her. Det er sånn folk... Jeg er vidt av med peker. Ok. Du kan joine. Nice shot. You got him. Å, noen har skikkelig kult inn på arpe. Wow. Jeg rekker så vidt å spåne. Jeg spåner alltid. Jeg kan målskåpe. Da er du egentlig heldig. Hæ? Jeg er en jævla målskåpe. Ja, da er du heldig. Jeg bare spåner. Jeg vil bare spåne. Jeg spåner. Nice shooting. Oh, wow. Selvfølgelig. Dette er dårlig server. Au. Hvor 2 sekunder, så er jeg... Jeg vet, det er sånn. Der synes jeg det er ingen gode serverne. With your will, we shall drive them out. Very good shot. Ja! Ah. Hva er det her for noe? Bare liv. Bare livet, bare. Men det kan jeg kan kjøre det. Nei, det kan jeg. Ok. Skal du joine, eller? Ja! Jeg gjør noe. Stopp. Kim, hva er det du gjør da? Nå er det du, eller? Det er ikke det, det er smart. Hva tar vi nå? Gucci. Ta nå. Let's roll. Let's roll. Terrorister. Gå. Ok. Kim, joiner du meg antiterrorister? Ja! Faen! Vi går mot Jørgen. Nei! Eller hva? Noen ganger må du bare gå mot de beste. Ikke sant, Jakob? Nei! Jeg er kanskje noe som... Hvor mange ganger? 1 HP. Jeg fikk sett det. Så det er jo litt. Nei! Ja, det er sant. Jeg gjør det liksom. Åh, wow, det er ikke bak meg. Ja, så Det det. er som en dritt med det her. Au, ble snakket av det. Når jeg skyter på Jakob, så er det ikke bak meg. Det har vært sånn 96% av gangen. Jeg føler at gunnen er mer accurate med suppressor. Er det her? Ja, den er det. Jo, det var godt. Wow. Jeg har du vant det sånn.
AVP-sniper. Jeg går AR hele tiden. Nei. Åh, hva er det du kommer da? Jeg tar jorden. Åh, jeg prøvde å ta deg med dildo. Jeg så det. Nei! Han er ikke her. Jeg spawner nesten ikke. Hva faen er det her for noe? Nei! Æsj. Very good shooting. Nei. Er jeg i samme game som dere, eller? Der er det. Nei, hvem var... Er det ikke? Hva søren? Jo, det er det. Alle er her. Det er bare vi ikke ser dem. Det er bare nettopp det. Wow, you mad? Oi, jeg Æsj. Меня, потому что я черный. hørte du det da? Bare... Хлопцы не любят меня, потому что я черный. Любят меня, черный крот. Hvordan var man må synge arabisk tre? Gud, sang. Å, helvete. Jeg løper. Jakob? Ikke? Ja? Jakob! Hva er det? Ha det. Det er heldig. Jeg tror vi er. Mad han dreper meg hele tiden. Overalt fra han dauer hele tiden. Jeg bare tapper på hele tiden. Shut the fuck up, lil Awakbar. Hvordan drepte jeg han? Jeg sa han skulle holde seg. Du giver i hu. T-spawn. Er du? Ok. Å, helvete. Vi er ferdig. Åh! Altså, jeg ble skutt av teammaten. Åh, Jakob! Jakob, vi grenger da. Stå stille da! Grenger, Jakob. Jakob, pass på han her. Good shot. Det var Jørgen Yt. Nei, Så der. det var en annen. Det var Jørgen. Nei, det var Jørgen. Jeg så deg. Jeg hørte deg. Og så så jeg deg. Ja, jeg skulle egentlig snipe. Au! Kim han som snipet deg drepte. Nice shooting. Faen. Jeg tror ikke det Den der som tar. Ok, jeg skjønner ikke. Jeg hører at jeg skyter. Men så... Jeg hører liksom skudd som pang. Og så... For at han skyter før meg. Liksom. Skuddet kommer fortsatt. Au! Det var en fyr som one-hitta meg med suppressed. Den tar... Oi, hvordan er det nå? Yogi ble headshot. Jørgen. Au. Digg, ok. Veldig digg. Høyt. Hvorfor spawner ikke jeg med gun? Jeg spawner med pistolen bare. Hva er det? Så jeg skal må patche den glitchen.
Er det en glitch? Ja, det er så nå er jeg bare Gi meg... Åh, det er heftig sick nice. Jeg tror Kan jeg ikke en på den der? Kan jeg? Du kan få shoved off skin hvis du trader. Hvordan ser det ut? Hva har du lyst på da? Det der er shoved off skin. Mot nei, du vet det, shotgun. Skin, jeg begynte med et shoved off. Ja, det er teknisk-skin. Eller, hva er det? Shoved off, det er en shotgun. Åja. Den Nova shotgun-skin. Det er bare tryhards i det her. Det er noe folk som driver camper. You got him. Det skal være litt sånn som de her. Hallo alle sammen, nå går jeg tryhard med AVP. Jeg vet ikke hvordan jeg bruker den, jeg bare står litt inn og skyter de som går forbi meg. Det er liksom... Det er på meg det eneste de her gjør. Og jeg blir bare nå. Ok, nå dør jeg 2 ganger av samme personen. Ja, det er Vil du snu deg? Jeg burde ikke snudd meg. Jo, jeg måtte snu meg for at det kom tilbake meg. Jeg vet. Du burde løpt mot cover. Det er det som er med den her. Jeg kunne ikke løpt mot coveren når det er og så jeg burde ikke snu det. Ja. Skal være med. Very good. Ikke gå, Jørgen. Jeg går Her har vi pistol. Jakob. Veldig. One hit. Jeg vil sikte ham. Det er så til med SMG. Very nice. Hater Very good shooting. Ja, det er hvorfor du spawner så sprer. En knife. Very good. Overalt. Au. You got him. Kommer han med SMG. Nice. Wow, det står for å campe et hjørne. Counter-terrorists win. Jakob? Hvor er Jakob? Jeg fikk 47 XP. Det var en dårlig runde. Jeg fikk 289. For å headshotte Jørgen. Ok, hva går vi nå? Jørgen, hva går du? Her, jeg går... CT. Move in. City. Hva? Den er jeg veldig god på, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg går den. For at jeg bare øver meg på terrorister. You mad, bro? Han drepte meg. Jeg tar en ganske idé. Åh, wow, han vet alt. Så står det en fyr sånn på andre siden av meg.
do have that. Yeah, it's not kind of Men ska väl liksom sitta där. Ah! Let's reload it. Oh, that's just clean. Jag är så god på den här grejen. Ja, men det är precis som ger mening. Åh, helvete. Hey, snowball. Det ska vara liksom som alla andra på laget. You mad? Var är Jakob? Okay. Ska han bara göra det? Åh, jag orkar inte. Vilka är livet? Jakob? He switched from console to PC, he ain't know how to keybind PC, is at the moment like a PC potato, no offense. Let's talk about that. And it's a very good question because most of you aren't trying to be mean, you're just genuinely confused how every heck I'm moving when I have W set as my keybind for my wall. And that's because every PC game currently uses WASD for movement as the default. And it's been embraced by the PC community as the proper keys to use, but as you can see from the title, I personally use ESDF. So first, to start off this video, I'm going to tell you guys why I switched to ESDF, as well as why I think it is superior to WASD. Then from there, I'll go ahead and show you guys every single keybind I have in Fortnite, because I know a lot of you guys are pretty interested in that as well. So why ESDF? Well, right here we have a keyboard, and let's say that we're using WASD for movement. So we have our pointer finger on D, our middle finger on W, because you know we're part of the W gang, our ring finger on A, our pinky finger on caps lock, and finally our thumb on spacebar. So here's the problem with the WASD configuration. My pinky and thumb are the only two fingers that are never needed for moving up, down, left, or right. But my pinky is being extremely underutilized by being shoved so far over to the left of the keyboard. I could hit so many more buttons with my pinky while still keeping my other three fingers on the movement buttons. However, I am extremely limited because there just are no other buttons for me to hit. So what's the solution? Well, you simply slide on over one space to the right, and all of a sudden you have access to 4 more keys with your pinky finger. Now, I only slid over one time to ESDF
but you could make this work even better if you did over to RDFG or even all the way to TFG8, because when you're sliding over, you're making room for your pinky finger, but you're also not limiting your index finger or your ring finger or your middle finger, because your index finger isn't reaching all the way to the far right side of the keyboard anyway. So all you're doing is you're taking unused keys and you're then for my fire button, simply left click, target, right click. Those are simple aiming, and so I'm 100% consistent the entire time and also able to switch between my weapons. Then we have With Wix, you can create a professional website that looks stunning. Just go to wix.com. The best part is, you can update it and keep it fresh whenever you want. I like changing up the background. It instantly gives my site a whole new look. I constantly add new photos. Here are some of my latest, which I love. I always wanted to start my own blog. This would be the perfect place. If we look at the website Social Blade and the most popular YouTube channels, the top 4 place gaming is second, sports is third, and movies is fourth. Then coming in 5th and 6th place, we have the 2 channels we will talk about today, with PewDiePie only coming in just above T-Series. Then again, Social Blade gives PewDiePie only an A grade, and it gives T-Series an A++ grade. The ranking is based on subscribers and not uploads or video views. The channels that follow in this ranking are Canal Conzilla, Justin Bieber, and 5 Minute Crafts. But the talk of the town right now is the battle between 2 channels, the ones we'll discuss in this episode of the Infographics Show: PewDiePie versus T-Series. How do they compare? Let's start with some introductions. For those of you who are not familiar with or don't know too many details about how these channels got going, PewDiePie is a 28-year-old Swede called Felix Arvid Ulf Kjellberg. While he was studying industrial economics and technology management at University of Gothenburg, he started a YouTube channel. He dropped out of uni and soon started to concentrate on graphic design and also in the background his channel. No one lives for free, and creating content isn't easy when broke. And it's also well known that one way he earned an income when he got going was by selling hot dogs. While the media reports that his parents were wealthy entrepreneurs, it seems young Felix wasn't just handed a silver spoon. Not only was he selling hot dogs, but he also told the media his boss made him sell almost raw hot dogs as cooking them cost too much money. He said his main love back then was photoshopping girls. He almost landed an apprenticeship working with what he called the best advertising agency in Scandinavia. Maybe it's a good thing he didn't get it. Felix's first channel was actually named Pewdie, and he registered it on December 19th, 2006. He forgot his password, and so on April 29th, 2010, he started another channel called PewDiePie. We're told that the first video he posted that you can still watch is him playing Minecraft. There's no face cam for this video. It wasn't until February 17th, 2011 that he did his first video showing his face. At this point, he had a whopping 2,500 subscribers, and he had uploaded 100 videos. Later in the year, it said he realized that just playing games wasn't going to cut it, and he believed that his personality had to shine through. He was right, of course, and on July 10th, 2012, he hit the 1 million subscriber mark. He announced this in one video, seemingly overjoyed, exclaiming, "We freaking did it," while he plays with his pet pug. That year, he would rocket to fame and also infamy. But everyone knows just a little bit of controversy can be a good thing. Yep, he made jokes about topics that many people thought he shouldn't be joking about. But after being scolded by the public and the media, he only became more successful. By January 2013, his videos had been seen more than 1 billion times. We'll come back later to see how well he's done since then. T-Series, which follows PewDiePie in the YouTube subscriber rankings, had very different beginnings. The real company name is Super Cassettes Industries Private Limited, and in 1983 it was founded by a guy called Gulshan Kumar. At the start, it was pirating Bollywood songs for business. Then it moved into making soundtracks for movies. Unfortunately, Kumar's life was ended abruptly when he was murdered by gangsters from the Mumbai underworld. He was hit by 16 bullets as he was coming out of a temple. People allegedly involved with the crime were other people in the entertainment industry, and a bunch of what the Hindustani Times called assassins. Moving on, T-Series started its YouTube channel on the 13th of March 2006, but it would be a few years until it started uploading content.
the content was mostly music videos and trailers for movies. We should add that T-Series is what is called a multi-channel network, meaning it owns a bunch more channels. How did T-Series get so big so quickly? The answer is quite simple. Its popularity grew in line with India's fast-growing number of internet users. India is the second largest online population in the world, at about 500 million users. Experts say that while this is a huge number, India doesn't have that many YouTube creators. So with little choice, where do many Indians go to watch their content? You guessed it, they go to T-Series. So after giving you these short introductions, you can understand that it would be hard to compare the channels in terms of content. While they both strive to entertain, you could say that they are chalk and cheese artistically. But we can look at their popularity and how that popularity has paid off. As you know, PewDiePie has the most subscribers. The number is just above 67.2 million at time of writing. In a month, you can expect these to be about another 800,000 subs added to that. T-Series has just over 66.8 million subscribers at the time of writing. But here's the kicker. In another month, you can expect the channel to have perhaps another 3.5 million subs. What that means is by the time you watch this show, unless PewDiePie experiences some kind of miracle, T-Series should have done the overtake. As for video views daily, T-Series gets anywhere from 70 to 90 million views as we write this, so let's call the average 80 million. PewDiePie's video views per day are all over the place, but lately the number has been around 5 to 8 million views a day. That's why T-Series gets that A++ grade we talked about earlier in the show. But how does this translate to money? Which is no doubt the main motivation why these two channels get out of bed in the morning. Social Blade gives an estimated yearly earnings, but the minimum and maximum amount is vastly different. That's because advertising revenue is complicated. Let's just cheat here a little and see what others say about the earnings of these channels. One article in the Indian media in 2018 told us from January to July 2018, the T-Series network of 27 properties raked in around $100 million US. That's just below the maximum for T-Series alone that Social Blade gives, which is $115 million a year, not 6 months. But as T-Series is a company that does a lot of things and has around 4,000 employees, let's just concentrate on what Social Blade says about the channel. PewDiePie's maximum earnings as we write this is $7.6 million a year, which is far lower. But in Felix's case, he doesn't exactly have a large company with many monthly wages to pay. The former purveyor of cheap sunglasses in a bun, who once said, "My parents said that sitting at home playing video games all day won't bring you anywhere in life," is estimated right now to have a net worth of around $20 million. PewDiePie would no doubt have earned himself a lot more money had he not been entangled in controversy after controversy. While we said at the beginning of the show that it can pay to overstep the mark at times, it can also blow up in your face if you push it too far. We're not going to go into all the controversies Felix has caused, but you probably know he's been criticized for using racial slurs, for having a toxic fan base, and for even promoting alt-right ideologies. In terms of advertising revenue, this can be anathema, and Forbes wrote in 2017 that there is no doubt he would have been much richer had he held his tongue at times. On the other hand, you could argue this irreverence to political correctness has been what charged his campaign. Yes, his channel is wholly disliked by many people not young or born into what's called Generation C. Yes, he is torn to shreds on Twitter and Reddit on a regular basis, but obviously someone likes him. His detractors just seem to be more outspoken than his devotees. His content is also mocked by the mainstream media for being mindless to the extreme, what Wired called aggressive stupidity. But he's doing something right. Okay. He did start reviewing books, Yeah. serious books, so obviously Spiller du fortsatt, eller? Nei, jeg bare fikser ferdig. Hva er det Jakob gjør? Jeg måtte gå. Hvorfor det? Jeg vet ikke, jeg bare måtte gå. Sa han det i stad, eller hva skjedde? Obviously, PewDiePie isn't a clown without a brain. He even sold his own book, This Book Loves You, which sold over 112,000 copies.
faen? Hva faen? Oh, shit. Hva søren? Hva søren? I guess they never miss, huh? Got a boyfriend that he doesn't kiss, yeah. Hva skjer nå? Hva er det med keyboardet mitt? Yes. Sorry. Very bra. Record. Ok, jeg skal ha det. Jørgen, Ja. jeg må vise deg noe keyboardet mitt. Og... Ja. Dette er ikke bra, Jørgen. Men du får se. Jørgen, se hvor fort det går. Fint. Jeg skal ha det sånn. Du bare blar igjennom så fort. Og så har jeg også reactive har jeg også. Det gikk fort. Ja, jeg skrudde opp speeden til 50. Ok, la meg ta speeden på 30. Da så det litt bedre ut. Ser som det bare går fortere, men hvis du tar 50, der går det litt sånn gal, der er det bare... Kan velge en farge. Lilla.
Vi spiller, da. Jeg har ikke så lyst til å spille akkurat nå. Sånn. Kanskje skal vi spille nå? Nå, hvis vi går ut, da spiller jeg bare Fortnite, da. Nei, jeg orker ikke. Jeg orker ikke spille akkurat nå. Ikke heller. Jeg tar regn på det. Faen. Jeg skal bare skru av lyset, vent litt. Wow. Damn. Ok, jeg skal ikke ha det sånn. Hva spiller jeg? Spille? Cisco? Nei, jeg orker ikke akkurat nå. Sorry, Jørgen. Please. Sorry. Ok. Sånn nå, keyboarden. Akkurat det jeg vil ha. Det var litt bedre.
helgen. Jeg tenkte å gå nå. Hvorfor skal du gå? Jeg orker ikke mer. Ok. Så har vi sett morgen. Ha det. Ha det.